Sara. Cecilia. Gourvel. Fabricius. Eller bare Cora Sander. Det sies nemlig at hun var svært opptatt av å beskytte privatlivet sitt, og derfor ga seg selv dette artistnavnet. Som liten gikk hun på privat pikeskole i Oslo, men som 13-åring flyttet hun sammen med familien til Tromsø. Etter å ha bodd i Tromsø et par år, ble hun så glad i naturen rundt seg at hun begynte å tenke på stedet som sitt eget lille paradis. Selv om hun regelmessig ble sendt til pianotimer av moren som liten, var drømmen hennes alltid å bli kunstner. Hun flyttet derfor til Oslo for å gå på maleskolen til Harriet Backer, men det tok ikke lang tid før hun måtte flytte tilbake til Tromsø for å passe på brødrene etter morens død. Dette likte hun svært dårlig, men da hun i 1906 ble 25 år gammel, flyttet hun til Paris. Her begynte hun på Akademi Calarossi malerskole. Under oppholdet skrev hun noveller og reisebrev som hun sendte hjem til aviser i Norge for å tjene litt ekstra penger. Her dekket hun blant annet Bjørnstjerne Bjørnsons begravelse for Morgenbladet. 4 år senere døde faren av leversykdom, og bare 3 år etter det igjen giftet hun seg med en svensk billedhugger med navnet Anders Jönsson. Da krigen brøt ut i 1914, fant de seg en falleferd i gård i Rendo for å spare penger. Og bare 3 år etter fikk de sønnen Erik. Da krigen endelig var over, var Cora overlykkelig for å dra hjem til Paris. Men nå hadde hun lagt fra seg malerdrømmen og begynt å skrive i stedet for. På et år ga hun ut 3 noveller, som så ut til å få god kritikk. En av de som oppdaget henne var Harald Grieg i Gyllendal, som oppfordret henne til å fortsette å skrive. Hun ga ut den første boken i trilogien om Alberte. Den første boken heter Alberte og Jakob, hvor hun beskriver et miljø hun kjenner godt til, nemlig det fine i Tromsø. Alberte er en jente som vokser opp i et ulykkelig hjem, med en bitter mor som en gang var en populær skjønnhet, og en far som drikker mye, og dermed må flytte til Tromsø på grunn av økonomiske vansker. Alberte må slutte på skolen, selv om hun liker å gå der og drømme selv om å bli kunstner. I de 2 neste bøkene, Alberte og friheten og Bare Alberte, følger vi Alberte til Frankrike gjennom mange vanskelige år. Hun prøver å finne seg selv som kvinne og kunstner. Hun greier seg, men felles for mange av personene i Cora Sandels romaner og noveller, er at de ofte blir ofre for omgivelsene som prøver å bestemme over dem. Denne trilogien står i dag som et av monumentsverkene i moderne norsk diktning. Cora skrev mye om kvinner og barn. Hun angrep kvinnediskriminering og autoritære holdninger. Og flere av bøkene hennes redde seg om tema de voksnes uforstand overfor barn, spontanabort og dødfødte barn. Hun hadde også et varmt hjerte for dyr, og i tillegg til å ha gitt ut en samling med fortellinger om sitt forhold til dem, fikk hun æresmedlemskap i dyrenes beskyttelse da hun engasjerte seg i kampen mot isbjørnjakt. I 1927 tok ekteskap med Anders slutt. Cora fikk foreldreretten over Erik og bodde med han i Sverige, før de til slutt flyttet tilbake til Tromsø. Med årene ble hun svakere, og da hun plutselig fikk et hjerteinfarkt og ble sengeliggende, tok det ikke lang tid før hun døde påsken 1974. Kranes konditori er Cora Sandels mest populære roman, og samtidig noe av det mest raffinerte hun forfattet. I historien blir vi kjent med Katinka Stordal og den svenske sjømannen Stiv Hatten, som begge er utstøtte og ensomme mennesker. De to møtes ved en tilfeldighet på Kranes konditori i en by nordpå, og det oppstår med det samme en kontakt mellom dem. De begynner snart å åpne seg for hverandre, fortelle om sitt liv og om de tilfeldigheter og den angst som førte dem på feil kurs. Cora Sandel skildrer småbymiljøet omkring Kranes konditori med mesterhånd. Det gjør aktørene levende og troverdige. Dette er en av grunnene til at Kranes konditori senere har blitt dramatisert for teater av Helge Krog, filmatisert med blant annet Wenche Foss i en av rollene. Som tidligere nevnt er abort, dødfødte barn og moralske problemer noe av det Cora Sandel tar opp i sine verk. Dette er typiske trekk for nyrealismen ettersom hun skildrer både enkeltindividets skyldfølelse, angst og samvittighet, samt sjelen i konflikt og menneske i valgsituasjoner, noe som alt er typisk for denne litterære epoken. Det er ikke min skyld at samtalen må finne sted her. De har brakt byens damer i en utålelig situasjon. Det er bare noen dager igjen til festen og... Jeg skal fatte meg i korthet og nøye meg med å stille opp et lite regnestykke.
Når en avtale som gjelder, la oss si, hus og hjem, eksistens, kort sagt, ikke bare for vedkommende, men for vedkommendes barn. Når en slik avtale ikke blir holdt, hva blir så fasit? Hva må fasit bli? Jeg gir faen i regnestykket deres. De kan ikke regne. Fint, og så skal de ha det. Jeg tror jeg regner nok så godt. Fasit blir utkastelse på gaten, berøvelse av enhver eksistensmulighet. Sett meg på gaten. Bare sett meg på gaten. De har to barn, fru Stordal. I morgen er det altså søndag. Og så kommer mandag og tirsdag og onsdag og torsdag. Fint, så skal de ha det. Dem skal jeg nok få loppet munnen på. Hvor arbeider de egentlig? Det angår ikke. Ikke det, det vil vise seg. De er jo utlending. Hør nå her, fru Stordal. De kjenner meg som en rimelig mann. Lag nå disse kjolene ferdig, så skal vi se. Ja, jeg lover ikke noe, men vi skal se. Og hvis... De der kjolene, ja. Hvis ikke, så er det slutt med min overbærenhet. Uigjenkallelig slutt. Nei, min er det slutt for lenge siden. Gå pokker i vold. Det gjør de i hvert fall, og det for full musikk. Ha, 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 ha.